Hudson Hagen har vært gode kjøreforhold fra Nevada. Sigrid Ekran! Velkommen til Tana! Nei, det blir så bra. Ja, det var sjokka på deg. Ja, det så sånn ut. Jeg tok på det i stedet før. Merker dere meg, eller? Klokka ligger baki der. Ta så legg deg inn i soveposen, du. Nå er du skått. 8.